Faen i helvete at jeg glemte håven. Hva i helvete? What? No. What? Leppefisk? Hva i helvete? Ja, ja. New best på leppefisk. Det er helt sykt. Tok en mulkis. What the fuck? Og den var svær. Oi, helvete. Oi, helvete. I fersken. Oi, satan. Oi, helvete. What the fuck? Aldri fått leppfisk før. Det var jo helvetes rart. Oi! Og ikke liten den heller. What the fuck? Herregud, lurer på hvor mye du veier. Å, Gud, den var stor. Oi. Ok, tid for you to go. Vent litt, la meg ta tak i. Mulkisen sjø. Hva i helvete? Aldri hadde jeg trodd jeg skulle få en så stor leppfisk. Aldri trodd. Klarer vi det, eller? Det er jo helt sykt. Ut. Den her. What the fuck? Helt sykt. Ja, ja. I hvert fall person. Pers på leppfisk. På en mulkis. Av alle ting. Faen.
weird.